Hei og velkommen tilbake til Euro Truck Simulator 2. I forrige episode så kjørte vi nettopp ferdig sånn plass. Dere husker ikke hva det heter, hva? Ja, så var det. Nå tenkte jeg å kjøre enda en gang, så jeg skal ta en kjapp jobb. Skal vi se om jeg finner noen. Skal vi se om jeg ikke portal. Det er som det er alt for lang tid. Til det går 30 minutter, 20 minutter. Bildeler 9. Jeg tror kanskje... hva skal jeg ta? Jeg vil ha en som er kort. Nei. Ok, jeg bare går tilbake. Nei! Ok, jeg bare tenker den. Pris. Ja, vi bare tenker den. Vi satser på det. Skal vi se. Ta oppdrag. Tilbud, kjapp jobb. Ja. Nå gikk det loaden ganske tregt. Ja. Sånn. Du har nye post. Skal se. Vet du hvordan det ser ut her? På mappet. Se, du skal alltid kjøre sånn, og så opp, og så. Vi kjører i hvert fall forbi den. Dette. Jeg vil satse på at det hit jeg alt for lang tid. Så. Det var sikkert bare å svinge sånn her. Skal vi se. Sånn. Det vet du. Nå er jeg klar. Skal vi se. Jeg tror det var her jeg startet faktisk. Jeg tror det likte veldig på den plassen jeg startet. Det var litt... men jeg tror det var plassen der, nei det var det ikke, nå ser jeg det, fordi at det var ikke sånn her, at det var sånn sving, det husker jeg, men jeg husker, det kan jo være, for det ligner veldig, det ligner sinnssykt, til denne veien så skal vi vel sikkert kjøre sånn her. Skal vi krasje i et eller annet? Åja. Nei, jeg krasjer det sikkert. Det legger sinnssykt riktig. Jeg vet ikke om det legger. Men det, jeg føler det gikk litt trekt i dag. Skal vi se. Hva ser du frem her? Skal bare... Jeg ser ikke om jeg begynner å bli tom for bensin. Jeg føler at vi... Ja, jeg ser det nå, at vi begynner å faktisk gå veldig tom for bensin. Nei! Nei, jeg kjører på feil i veien. Ja! Kjører jeg, for jeg tror ikke... det var altså denne veien, ja. Ja. Jeg får nye på det hele tiden, ikke?
på så mange, forferdelig mange e-poster. Så kan vi se. Er det? Det er kult. Jeg tror det var faktisk det var så. Jeg tror faktisk det var togstasjonen, men jeg tror ikke det var det allikevel. Kjøring på rettelig, men det var jo... Åja, det var jo grønt når jeg kjørte over. Det var jo grønt når jeg kjørte over, men det er sikkert bakdelen så. Som han ble rødt på. Ja. Nå skal det fungere. 30 kilometer i timen. Så. Det ble litt vanskelig kamera. Skal vi se. Ja. Jeg kan begynne. Ja. 30, ja. Nå som vi skal tydelig kjøre en lang vei, så kan jeg begynne å i stedet for å se, nei, det her kan jo være, det her kan jo være info video, jeg tenkte å lage en info video, men det her kan bare være infoen. Bare kjøre forbi den bussen der. 60, da skal jeg kjøre med Jaffel forbi han der. Nei, du får ikke lov til å kjøre. Stringsusen. Nei. Nei. Jeg synes det er fart. Nei, jeg får ikke lov til. Det er, kom jeg for å speede litt her. Kom igjen. Ja! Skal ta den igjen. Trykk. Lastebil mot buss. Skal du... begynner å regne. Skal du... P var det vel? Ja, da vil jeg... Og til svinger ned. Nå følger han etter meg igjen. Han kjører samme vei som jeg hele tiden. Nå skal jeg slå han. Yes. Yes. Der. Fortjent. Klar så mye. Nå skal det bli vanskeligere å se her. Ja, innenfor videoen, jeg skulle begynne egentlig å si noe innenfor ting, men så glemte jeg bort på grunn av at han begynte å komme forbi meg. Men innenfor videoen, ja. I fremtiden så kommer jeg nok til å spille litt sånn Scribbenauts-ting. Spill. Det er som sett PewDiePie, tror jeg vet hva det er for noe. Jeg vet ikke om det er så mange flere. Jeg tror ikke det er noen norske YouTuber egentlig som har gjort det, men det er ikke helt sikkert. Men det, jo, en. Jeg vet at jeg har fått en gjort det. Tror jeg det var. Men det er sikkert ikke så mange flere. Men det er en. Jeg vet om, sånn sett. Sånn, godt vet om. Jeg spilte. Slup Candy, så er det... jeg skal bare rygge bak. Jeg begynte å slå, men jeg begynte å miste litt på en sø. Sånn. Enter. Følte jeg råd til det da. Det er virkelig. Det er virkelig. Altså.
Og så tenkte jeg på å spille. Takk i det full. Tenkte jeg å spille litt sånn... jeg spiller veldig mye sånn spill, sånn som... man bruker... Og nå ser jeg klokka mi ferdig, men jeg spiller mye spill som... Skal jeg stoppe med to nå? Nei vel. Ikke vitsen hvorfor jeg skal stoppe med toen, men... Men ja, jeg pleier å... Sånne spill som man liksom klikker på... sånne... Sånn som det er to spill. Sånne er ganske mange av. Da tenkte jeg også... Kanskje lage en liten let's play av... Kung Fu Panda og B-Movie The Game. Fordi... B-Movie The Game har jeg ganske gode minner med, og tenkte og kanskje det kanskje ville bli ganske gøy å lage en liten let's play av det. Ja. Det var egentlig det jeg skulle si. Så... ja. Men nå så tror jeg sier takk for meg, og ha det bra. Tusen takk for at du så på, og hvis du likte videoen, gi den en like, del... Og legg til favoritter hvis du synes den fortjener så mye. Så ja. Så takk for meg, og... ha det bra. Nå holder vi stor fart her. Bajing.